Vi har nå forhandlet i snart 14 dager med NHO om viktige spørsmål for våre medlemmer knyttet til rettferdig pensjon, AFP, reisekost og logi og ikke minst lønn. Vi har kommet til et punkt i forhandlingene nå der vi føler at nå har vi behov for å få hjelp av Riksmeklingsmannen til å få framdrift i oppgjøret, og derfor har vi i dag meddelt NHO at vi bryter forhandlingene.